frem, opp og ha en hel... Men det er en fantastisk øyeblikk i den filmen til Riefenstahl. Hva heter den igjen? Triumf des Willens. Des Willens! Og det er forresten ikke en veldig god film. Jeg skjønner ikke hvorfor YouTube har gjort den ulovlig. Hadde det bare vært en god film, så hadde jeg forstått det, men det er ikke det. Så til de som lytter her, kan se den på Bitchute. Ja. Men det er en tysk nazi-forherligende film? Ja, altså for det første som heller kommer, Riefenstahl var jøde. Som er regissør? Ja. Ja, og hun levde godt under hele perioden fordi hun lagde filmer for Hitler, så det var ikke et problem. Feiret som, og hun var kvinne, og feiret som Tysklands største regissør fordi hun lagde disse filmene for Hitler. Og hun, efter krigen, så fikk hun, ja, det var ulike lover som, eller altså, hun ble nektet å lage film efter krigen eller noe sånt. Hun levde til 80-tallet eller noe sånt, 90-tallet, hun ble ganske gammel. Ja. Men i den filmen, Willens triumf, så handler det om at Hitler kommer til Nürnberg og holder et partimøte i Nürnberg. Og det er mange kjedelige taler om hvordan bøndene skal ta over Tyskland og sånne ting. Men i åpningen der da, så ser du at Hitler kommer flyet, og da er tanken da at man skal gjenskape nesten som at Zeus kommer ned fra Olympen, ned til Aten. Bare at det er Nürnberg da. Ja. Men da har du dette fantastiske øyeblikk mot slutten av filmen, hvor alle har sagt Sieg Heil og sånt til Hitler, og så gjør Hitler en gest tilbake til folket, eller ikke til folket, men han hedrer noen arbeidere der, som er kommet på møte, og da gjør Hitler sånn. Til arbeiderne. Hva har du gjort nå? Sånn, altså, han viser Hitlervink til arbeiderne. Mm. Så det han da sier er at arbeiderne står over meg igjen. Mm. Og det er en sånn ting som kanskje folk glemmer, fordi man har skapt et bilde av nasjonalsosialismen som motsetning til kommunismen, at nasjonalsosialismen er mye mer militær, at Hitler er øverst, det er ingen som er over ham, mens kommunismen så er det litt mer sånn røsla står til størst, men det var faktisk sånn under Hitler også. Men gjorde han ikke det hele tiden med armen da? Nei, han gjorde alltid sånn. Han bare tok imot, tar imot hyllingen. Men der ser vi et konkret eksempel at han hyller arbeiderne som har stått for... Ja. Så for de som hører på nå, så passet da til disse arbeiderne, så da strakk han armen ut i den vanlige nazi-saluten? Ja, hvor han hyllet, og han sier det også, hvor han, nå la oss hylle arbeiderne her, og så strekker han den ut. Og når han tar imot, så da rekker han hånda opp som en... Ja, da tar han liksom imot ved siden av øret, ja.